Men det här är någon länge för. En av de nyfyra till det. Vilka den är då? Ja. Jag tror jag bara läser det jag har skrevet det, siden vi ikke har så mye tid. Så, altså, jeg verken nærmere retrogardist eller kitschmaler, og jeg kjemper ingen kamp mot modernismen eller noen andre ismer. Men jeg overens med kuratorene og forfatterne av figurasjoner at håndverksmessig kunnskap ekstremt nedvurdert, og derfor også nedprioritert på kunstverksskolene. I Norge ikke bare figurativ linje, men også forskolenes modernistiske Bauhaus-undervisning, naktegning, form, komposisjon og fargelære mer eller mindre avviklet. Så argumentet om at det grunnleggende skal andre enn kunsthøyskolene ta seg av, kunne jeg kanskje gått med på om så var tilfelle. Dette er helt elementær kunnskap som alle som skal jobbe visuelt, uansett medie, vil ha stor nytte av. Ekstra essensielt er det selvfølgelig for de som skal jobbe med de tradisjonelle håndverksmasserte medier, det vil si de aller fleste av oss. Hva er det egentlig med denne innbitte motstanden? Jeg tycker det jeg ønsker meg er helt ukontroversielt og selvsagt. At dette ikke engang eksisterer som et tilbud på akademinivå, er for meg fullstendig absurd. Denne håndverksfientlige og kulturrelativistiske kunstutdannelsen har ført til at en billedkunstner knapt har mulighet til å avsløre sin egen udugelighet. Hvorfor skal det være best å forbli inkompetent? Det plager meg altså at de fleste kritikere, gallerister, kunstinstitusjoner mangler forutsetningene til å foreta kvalitative vurderinger. Da ingen lenger vet forskjell på godt og dårlig, er det lettest å bære frem brødlapene og networkerne. På tross av dette lages det og vises fortsatt god kunst, og alt er ikke alltid like urettferdig, for all det. Men tilfeldighetene råder. Jeg er primært ikke opptatt av klassisk figurasjon, eller opprettelse fra egne akademier for den slags. Jeg vil ha bildningen tilbake i utbildningen. Jeg ønsker like mye abstraksjoner som klarer seg uten maskeringsteip, som jeg ønsker med kompleks figurasjon. De tidlige modernistenes brudd med tradisjon er velformulert, interessant og reelt, fordi de behersket og forstod sitt fagfelt. Det er umulig å bryte med noe du ikke vet hva er. Ja, det var det jeg hadde. Samtidskunst er altså ikke et spørsmål om figurasjon kontra ikke-figurasjon. Det er et spørsmål om mentalitet. En figurativ maler kan godt lage samtidskunst hvis han unngår patos og sentimentalitet. Apropos nærdrøm og elever, Helene Knop og jeg selv er blant dem. Patosen i bildene deres fikk sosialisten Eva Strøm til å anklage dem for å være nasjonale sosialister. Jeg tror ikke Strøm vet hva nazikunst er. Mennesker som ikke ser på hverandre, stive som trestokker, ingen gråtende barn eller innerlige omfannelser. Politisk var målet den totale krig, kunstnerisk var målet det totale fravær av intimitet. I modernistisk anda kunne Hitler ikke tåle reaksjonære nostalgikere. Redan i 1922 bannlyste han kitsch fra det tredje riket i en tale. Det lå i tiden. Hitler sa det selv i sin regjeringserklæring, kunsten skal speile sin tids lengsler og virkelighet. Nazistene laget dårlige kopier av sovjetisk maleri, men russerne bygget på Ilja Repin. Repin kunne bli tsar-Russlands feirede maler selv om han ikke var adelig. Håndverket beviste hans dyktighet. Respekten for talentet var hans sikkerhetsnett. Det er arven fra den greske humanismen som fokuserer på what you know. Når kunsten avskaffet respekten for håndverket som standard, ble fokuset who you know. Kvalitet ble beroende av sympati eller antipati. Det gråtende barnet ble ikke møtt med sympati.
Det passet ikke kunstens menneskesyn og ble gjort til et symbol på ondskap. Kunst er dermed et angrep på det humanistiske menneskesyn. Motsatsen er kitschen og det sentimentale gråtende barn. Se dette mennesket. Takk. Jeg heter Helene Krop. Jeg har vært med på denne utstillingen og også med i boken Figurasjoner. Jeg har også tidligere vært Nedrum-elev og en del av Nedrum-skolen. Gjennom den rådende smak så fikk jeg tidlig lære hva som var akseptert å gjøre og hva som ikke var det. I en medveten malestil, den figurative, fortsatte jeg ändå, fordi jeg ikke klarte å låta bli. Det å være en figurativ maler er en livsstil. Det er en legning. Det innebærer å kunne sitt håndverk, kjenne til historien, og se inn i horisonten som strekker seg litt lenger enn sin egen tid. Man arbeider direkte med menneskekroppen og studerer naturen på en respektfull måte, eftersom naturen selv er vår største kritiker. Er man så avhengig av kritikerne? Økonomisk sett, kanskje, eftersom de da med noen få pennestrøk kan gi en utstilling oppmerksomhet eller ikke. Men kunnskap om hva de skriver om stilles ingen krav til. En maler med sin kunnskap og sine individuelle drømmer konkurrerer med seg selv. Han vil oppnå et enda bedre verk hver gang han starter på et sånt lærer. Kollektivistiske utsagn som nazianklagelser viser kunsthistorikernes fravær i det praktiske arbeidet rundt det å male. Avstanden mellom utdragerne og kritikerne blir bredere og bredere, og man blir nødt til å definere seg selv, slik som jeg og min kollega Jan Ove Thu har gjort. Vi kaller oss for kitsch-malere. Å fokusere på håndverket, samt bruke det til å fremstille narrative og sentimentale motiver kalles kitsch. Det er første gang i historien det brukes med positivt fortrekken, og uten ironi. Kitsch er hverken enkelt eller praktisk. Det er langdrygt. Kitsch er ikke nødvendigvis opptatt av vår tidsstreven etter at det skal være effektivt. Det minner oss om vårt uforandrede kjensloliv, som gjentas i generasjoner og tider. Verket henvender seg til enkeltmennesket og er tilgjengelig for de fleste. Det er ingen vanskelig kode man forstår. I en kitsch-komposisjon vil faktisk menneskene ha kontakt med hverandre. Og et kitsch-menneske har levd mange ganger. Han kan ikke svikte sin erindring. Også i dag har unge mennesker behov og et talent for å uttrykke disse følelsene på det bildelige plan. Og det er hundrevis av disse talentene hundrevis som søker seg hvert år til Nedrum-skolen. Det er en unik mulighet til å bli elev, da det ikke finnes lignende utdannelser i Norge eller andre land. Det kreves heller ingen betaling fra eleven, da det baserer seg på en eldre mestrelevmetoden som i en workshop. Jeg oppfordrer kritikere, publikum, bildade som obildade, å slippe mangfoldet til. Det humanistiske og levende maleriet må tas vare på, da man ikke kan kanonisere sin egen tid, men lære fortiden. Langt mer interessant hadde det vært om kunnskapsrike skribenter hadde gått i dybden av det hav som ligger foran dem og ventet på å få sin renessanse i Sverige.